finder det meget overvældende. Det er mere overvældende. Det er det, jeg siger. I flyder mig, så kan jeg ikke så det. Det høres, hvad det lige, de lukker det med smakkinen efter. Åh, kom så godt så. Skal du få ganske gode mat? Ikke la dere lure. Hvis dere, ja, hvis dere tar imot denne velferdsgruppen, vil kurs på dere, da blir dere hekta. Og hvis dere blir hekta, da får de mat over deres liv. Først så tar de pengene fra dere, og så må dere tige dem tilbake fra lånekassen eller til navet på legekontoret. Ja, tenker du egentlig det? Og det vi har vi ønsker meg. Jeg er egentlig ikke ser det som ikke det da. Jeg synes det er fint kjærlig. Jeg stiller fordi jeg ikke ønsker at vi skal ha makt over meg eller over noen andre. Vi vil bare gi makt av tilbake til folket. Ikke bare som flertall eller politikere, men til hele folket, også til mindretallet. Vi vil at alle skal få lov til å bestemme over sin egen liv. Vi har ekte demokrati, økte demokrati i dag fra 50% som i dag til 100%. Alle skal kunne få lov til å gå og ta voksne avgjørelsene i sitt eget liv. Ikke bare her. Så hvis dere vil ha ansvar over egen liv, hvis dere ikke har lyst til å gi makten fra dere, så bør dere stemme på det vi skal ha med folkpartiet.